Hei, mitt navn er Øystein Stjern. Jeg står på andre plass på Randaberg KrFs liste til kommunevalget nå. Vi er opptatt av at Randaberg kommune skal få et enda bedre veinett og et enda bedre utbygd kollektivtransporttilbud, og vi vil ha flere gang- og sykkelstier. Det er alle tre viktige årsaker innenfor samferdsel til å engasjere seg i politikken, noe jeg har valgt å gjøre. Godt valg!